Her er vi direkte inne i treningssalen, hvor det norske laget trener før mesterskapet starter. Ser vi Ken og Nina Solheim i aksjon. Har jo noen utrolig praktisk spark som bør gi utdeling i poeng på fredagen. Det er Kenny sikkert bra for. Det var bra! Lars har veldig bra tiltak i her. Det sikkert som et skudd. Nå er det klar for den store trekninga som alle venter på. Selvfølgelig er det bråk på alle lottrekningene til VTS. Spørsmålet var om man skulle ha manuell trekning eller elektronisk trekning. Det er en olympisk game vi kan gjøre, fordi just 128 år. Det var mange folk til stede på lottrekninga. Stay here where it begins. Is right? Yeah? I don't understand. You don't believe or what? Huh? Hele Borgen i Norges kampsportforbund. Her sitter Signe Bernes og Atle Fredriksen. Og overvåker det hele. Og det her sitter Hele Borgen i Norges kampsportforbund. Her sitter landslagstrener Stig Kramer.